Forrige uke på Total Drama Island ble disse udugelige camperne dratt av sted med en oversvømmelse som etterlot dem strandet på en øde øy. Imens fløyt den blubbete fyren i land med utedassen sin og fikk en ny venn som hadde nesten like høy IQ som han. Den grusomme dama bygde en flåte til seg og sin etterdilter, noe som overlot en storkjefte jenta til å klare seg selv. På en eller annen måte havnet de i den samme trehytta hvor de bekjente sine synder. Det var da de fant på den storslagne ideen om å finne ut hvem som gjorde bålet. Men alt de fant var det hemmelige stedet til produksjonsmannskapscampen vår. Ja, det er jeg som har oppsummeringen. Har du problem med det? Siden Chris er borte og er vært på en viss vassprisodeling, er jeg vikar som vært. Og gjett hva? Jeg liker ikke jeg heller. Så len deg tilbake, klapp igjen, og følg med på kveldens episode av Total Drama Island! Hei, mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Leve livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Jeg vil jo bli kjendis. Jeg vil jo bli kjendis. Hvem er det? Hvor er vi? Hvordan havna vi her? Chris? Mamma! Og klapp igjen alle sammen! Hvordan dere kom dere hit, skal dere ikke bry dere med! Hva skjedde med Chris? Du har i hvert fall ikke noe med hva som skjedde med Chris. Jeg har ansvaret nå, og jeg skal få dere til å ønske at dere aldri var født. Deres oppdrag er å finne veien ut av skauen, eller dø i forsøket. Det kan du ikke mene. Vi kommer til å dø! De etterlot oss i skogen, alene, igjen, med Heather. Jeg vil heller svømme i vann med masse haier. Her er reglene. Lag 1, Dilteren og Blubba. Lag 2, Grim og Grimmer. Alt dere trenger er i disse sekkene. Dere skal navigere dere nordover til Basecamp. Det første laget som merker Camp Totemborn vinner. Og her er et tips. Lurt å slå leir før solnedgang, for så snart mørket faller, vil dere ikke engang se den skjelvende hånda deres foran de skrekkslagne trynene deres. Unntatt hvis dere har nattkikkert. Men det har dere ikke. Vær så snill, ikke etterlatt oss her. Jeg ber deg, vi kommer ikke til å overleve. Å, fint tak i motet ditt, gutt! Duncan er mye rart, men han er absolutt ingen feiging. Han pønsker på noe, det vet jeg, og jeg skal finne ut hva det er. Dette er fullstendig jalla! Vi kommer til å bli slakt av en grizzly! Å, jeg ville ikke tenkt på det. Du ville ønske du så en grizzly, så snart du møter gamle Sasquatch Anaqua. Han er en fæl dibbedødt. Lykke til, tropper! Prøv å ikke dø! Dette er ikke lovlig, du kan ikke gjøre dette! Snuppa, legg inn det hos TV-advokatene. Hvor tror de at de skal? De kan ikke overleve der ute. Det er selvmord, det er... Hei, jeg har en idé. La oss se hva som skjer hvis du holder kjeft nå. Ja vel, ingenting vil gi meg større tilfredsstillelse enn å etterlate den stygge lille rumpa hennes i ødemarken. Men dette er det syke. Jeg trenger noen å dytte foran meg hvis det kommer en bjørn forbi. Jeg må si jeg ble fornøyd med å bli satt opp med Owen, ass. Jeg mener, kom igjen. Altså, hvis du var en grizzly, hvem ville du helst dyppa i barbecue-saus? Hvor skal vi? Jeg ville bare komme meg unna jentene, ass. Syke dem ut litt, vet du.
Greit, ok. La oss sjekke hva vi har her. Jepp. Alt er bra, bortsett fra at det mangler en ting, ja. Hva var det? Vi kommer til å dø her ute! Vi vil være ute av skogen på et blunk takket være disse effektene. Stjal det fra sjef? Rått! Hva kan jeg si? Jeg er en hardbarka kriminell. Med disse så kan vi se like klart som dagen. Helmaks! La meg se på dem! Øya mine! Jeg er blitt blind! Greit, det holder. Vi har en utfordring å vinne. Ta kartet her mens jeg finner ut hvor vi er. Klart! Men kartet er ikke særlig nyttig uten et kompass, eller hva? Ok, solen sto opp i øst. Det betyr at det er nord. Så campen er den veien. Er du sikker? Jeg synes solen sto opp der borte. Noe som betyr at campen er den veien. Ja, jeg tror du tar feil. Vi går den veien her. Kom igjen da. Campen er nord, så vi bare følger elven. Lett. Ja, så lenge vi ikke blir spist av denne Sasquatch-greia. Kan du roe ned? Det er helt klart bare nok en tullemyte for å skremme oss. Jeg tror ikke på Sasquatchene. Jeg gjør ikke det. Og de vil liksom ikke droppe oss her ute midt i skogen hvis de virkelig fantes en. Hva om vi døde? Ville de? Jeg kunne drepe for litt insektspray. All denne myggen tror jeg er en spise mye du orker buffé. Jeg tror en mygg bet meg ned i halsen. Det klør. Greit, jeg kan ikke tro jeg sier dette, men jeg tror faktisk jeg savner Chris. Alt er bedre enn sjef Psykosti. Hvorfor ser alltid campkokker ut som rømte forbrytere? Kan du høre meg, Chris? Jeg håper du nyter den lille fridagen din mens vi må holde ut med den psykotiske vikaren din, som forresten ikke engang gjorde noe. Han bare forlot oss i skogen. Pardon, monsieur. Où est la bibliothèque? Du fikk det med deg hva sjef sa om Sasquatch-Anakwan? Det skremte gørr av meg. Wow! Visste du at enkelte folk tror Bigfoot er det manglende leddet mellom menneske og ape? Kødder du, eller? Jeg vil si at den manglende apen er akkurat her. Au! Nei, jeg mener det. Vittner sier at han er 2,40 høy, 200 kilo og har en kroppslukt som får deg til å spy på 200 meters avstand. Slapp av. Hvis han virkelig eksisterte, tror du ikke noen ville ha fanget ham til nå? Nei, han er sleip. Hei, det er jentene. Og de går feil vei. Typisk damer, ass, født med null retningssans. Hei, her er et tips. Prøv å sjekke et kart. Det hadde vi hvis vi hadde hatt et, men dette kompasset sier oss at det er nord. Dere vet, der sjef liksom sa at campen er. Nyt utsikten der oppe, tapere. Flott! Nå er det vi som ligger etter. Jeg tror vi bare får hoppe og stupe i elva. Etter det store klippestupet mitt på den første dagen i campen var jeg verdens konge! Jeg skal dø nå. Jeg skal bare skikkelig dø nå! Jeg overvant min største frykt og hjalp laget mitt til å vinne. Det var helmaks. Kom igjen, store gutt. Ja! Å nei! Men så, noen få dager senere, kom frykten min boblende opp igjen som gårsdagens indiske mat. Nei, jeg gjør ikke våghalsdykk mer. Hvert er gjort det. Ikke snakk om. Bare slapp av, du. Jeg ordner det for deg!
Hør, vi vet begge at vi ikke liker hverandre, og begge skulle antagelig ønske at vi kunne dytte hverandre ut for en klippe akkurat nå. Tanken har streifet meg. Men jeg tror også vi kan være enige om at vi må vinne denne utfordringen. Vi har ikke råd til å la guttene vinne usårbarlighet. Og hvem vet hva slags ondskapsfulle planer de legger akkurat nå? Nice! Ekstra poeng for stinkmengde. Så vi er sammen om dette, ikke sant? Stemmer. De slipper unna! Bruke elven var superlurt. Godt spilt, gutter. Godt spilt. Jeg kan ikke tro at de stjal alle tingene våre. Undervurder aldri en kjent kriminell. Æsj! Jeg håper vi finner campen snart. Du stinker skikkelig. Det burde du si. Jeg kan lukte armhulene dine herfra. Heather, se! Det er et Sasquatch-fotspor. Åh, jeg er så redd! Gi da, du bare driter deg ut. Men hallo, herr Ekorn. Og hei på deg, herr Vaskebjørn. God dag, herr Sasquatch Anaqua. Løp! Sasquatch Anaqua! Duncan? Owen. Heather! Duncan. Heather? Gwen. Gwen? Owen? Nå som vi har hatt navneopprop, hva skal vi gjøre? Så dere størrelsen på den greia? Jeg kunne tatt ham, ass. Åh, var det derfor du skrek som ei lita jente? Særlig. Jeg drev bare kødda med ham, jeg. Uansett, jeg tror vi er trygge her for en stund. Det kommer an på hva du mener med trygge. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle si dette, men vær så snill å si at den tunga i øret mitt er Owens. Nei, det er nok flaggermusene! Blir Sasquatcher slemmere om natten? Jeg vet ikke, ass. Jeg er ikke så keen på å finne ut heller. Ave Maria! Siden dere fortsatt har tingene deres og et kart, antar jeg dere slo oss. Åh, snakk for deg selv!
Det er tydelig at de moste oss. Greit, samme det. Dere slo oss. Ok, hør her. Hvis dere to vil sove med oss, så er det greit. Hvorfor lager ikke dere bare en camp mens vi leter etter ved? Æsj, dette jomfru nødopplegget gjør at jeg vil spy. Hysj, hvem bryr seg? La dem tro de er store, sterke gutter en stund. Det er så lett å lure gutter. De er så småunger. De skjønner aldri hva som skjer. Jeg må innrømme, akkurat når jeg tror Heather ikke kan bli mer utspekulert, blir hun mer utspekulert. Tulle med guttene. Godt spilt. Tror du virkelig vi kan stole på at de passer på tingene våre? Ja, særlig. Ikke stol på noen. Jeg moste energiplatene til en stor tyggeball. Noen kjøpere? Nei, men jeg tar gjerne soveposen din. Jeg får ikke sove. Jeg er for redd. Kan jeg bare... Ja, Sef. Jeg føler meg så trygg i armene dine. Du kommer ikke til å sovne, ikke sant? Nei, det kan du stole på, ass. Du, våkne opp! Bålet, jentene, tingene våre, alt er borte! Hæ? Kartet! Føler vi oss slemme? Aldri i verden. De stjal våre ting først. Alt er tillatt i krig og kjærlighet, og dette er definitivt krig nå. Ja vel, det var bare så gøy. Jeg skulle bare ønske jeg kunne sett uttrykk i fjeset deres. Og bare så dere vet det, Gwen var like mye med på å lure dem som jeg var. Jeg kan ikke tro at jeg lot meg lure av en dame. 2 damer. Hva kan jeg si? Du var svak. Du overga deg til urinstinktene til alle. Lukter du det? Hva da? Det er søtt. Og kanelaktig. Jeg vet det nesten. Klisseboller! Dette er snadder. Snadder. Hold ut, baby. Jeg kommer til deg. Nei, vent! Vi klarte det! Matrett. Hæ? Stå på, du! Klisseboller. Nei! Dude! Vi var jo så nær! Hvorfor? Men de er rett fra ovnen. De er mine! Jeg gleder meg til de bollene! Greit, leken er slutt. Jentene vinner, guttene taper. Tappte vi utfordringen for noen få klisseboller? Hva var det? Vet du hvor mange klisseboller jeg kunne kjøpt for $100,000? OMG! Det var så patetisk. Jeg håper de bollene var verdt det. Wow, vi dro faktisk den i land. Jeg tror Duncan er skikkelig sint på meg. Kanskje jeg skulle spart en klissebolle til han. Dette skulle vært min dag. Jeg hadde planlagt alt. Jeg skulle spise klissebollene mine og slappe av med en av Heathers ansiktsmasker etter at jeg hadde lest Gwens dagbok og renset tåneglene mine. Det minner meg om noe. Du må kvesse denne. Så hadde jeg tenkt å plyndre resten av Ovens snackslager. Men dere har ødelagt alt! Så her er den der usårbare drittleden deres. Tygg på denne feiten! Du er ferdig! Flott. Få meg vekk herfra og tilbake til fengselet. Med innsatte vet du i hvert fall hva du kan vente deg. Venstre! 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 Høyre! Venstre! Kom igjen, soldat! Jeg har en inngrodd motvilje mot noen som bruker hele dagen! Hva kan jeg si? Du hadde sjansen til å bygge en allianse med meg, men du ødela det. Du spilte spillet bra.
Sorry du måtte tape for klisseboller. Jeg Snakkes da. Så ser ut som vi klarte oss om de siste 3. Jeg vil bare takke alle som har fått meg til de siste 3. Courtney, jeg føler med deg. Du skulle ikke blitt lurt på den måten. Noah, du er en skikkelig smart type. Ikke tror jeg ikke så det. Og Lindsay, den mest moteriktige jenta på øya utenom meg. Du vet du alltid vil være en av Bay og vennene mine. Jeg må innrømme, trodde ikke jeg skulle komme så langt. Men nå som jeg har, kan jeg like godt vinne. Så det er Owen og 2 hete damer. Party! Bare få meg vekk herfra.